Koreakrigen var en væpna konflikt som vara fra 25.6.1950 til 27.7.1953, da en våpenhvile trådte i kraft. Teknisk sett pågår konflikten fremdeles ettersom det aldri ble etablert en varig fredsavtale etter at kamphandlingene opphørte. En deklarasjon om fred ble signert mellom de to koreanske statene 4. oktober 2007. Og målet er å erstatte våpenhvila med en fredsavtale. De to nåværende lederne av Sør- og Nord-Korea møttes til et toppmøte i 2018 for å diskutere en mulig varig fredsavtale. Konflikten var geografisk begrensa til den koreanske halvøya og omfattet to parter. På den ene sida sto Nord-Korea støtta av Kina og Sovjetunionen. Mens den andre sida bestod av Sør-Korea, støtta av en USA-ledet FN-styrke. Korea har gjennom århundrene blitt invadert flere ganger av både Kina og Japan. Etter å ha slått de kinesiske styrkene i første kinesisk-japanske krig i 1895, ble de japanske styrkene stående i Korea, da dette var strategisk svært viktig for Japan. 10 år senere slo de den russiske marinen utenfor Korea i den russisk-japanske krig, og Japan tok landet formelt i august 1910. Herre situasjonen varte frem til Japans nederlag i 2. verdenskrig. Under Potsdam-konferansen i juli-august 1945 besluttet 2. verdenskrigs seierherrer at Koreahalvøya skulle deles i to okkupasjonssoner langs den 38. breddegraden. 10. august 1945 rykket de sovjetiske styrkene inn i den nordlige delen, mens de amerikanske styrkene okkuperte den sørlige delen tidlig i september, hvor de japanske styrkene formelt overleverte området til generalløytnant John R. Hodge 9. september 1945. I forkant av den amerikanske innrykkinga hadde den politiske organiseringa starta i det sørlige Korea. I desember 1945 ble Sovjetunionen og USA enige om en felles administrasjon for området for de neste 4 årene, under internasjonalt tilsyn. Imidlertid valgte både USA og Sovjetunionen å styre sine respektive områder gjennom koreanske regjeringer, utpekt innen politiske miljø som sto nær deres egne politiske ideologier. Dette førte til vold i nord og politiske demonstrasjoner i sør. Den lange perioden under japansk styre gjorde de utenlandske okkupasjonene upopulære i Korea. Samtidig var det viktig for amerikanerne å unngå at det også i Korea ble etablert et sovjetvennlig regime, slik det hadde utviklet seg i Øst-Europa. Amerikanerne endret derfor posisjon og ba om at det ble avholdt valg i hele Korea, ut fra en antakelse om at den nordkoreanske lederen Kim Il-sung ville tape. Befolkninga i den sørlige okkupasjonssonen var omtrent dobbelt så stor som i nord. Og Sovjetunionen forsto at deres kandidat Kim Il-sung neppe ville kunne vinne noe åpent valg for hele Korea. Valg ble avholdt bare i sør, med støtte fra USA og FN. Valget ble vunnet av Syngman Rhee, en tidligere politisk fange hos japanerne, som senere hadde flyktet til USA. Venstresida i det sørlige Korea boikotta valget som en protest mot USAs rolle under valgene. I nord åpna Sovjetunionen for en maktovertagelse for Kim Il-sung. Rhees mange valg er kritisert for valgfusk, noe som førte til at han senere måtte gå av etter aprilrevolusjonen i 1960. I henhold til avtalen fra desember 1945 trakk både USA og Sovjetunionen ut sine styrker i 1949. Samtidig argumenterte både Syngman Rhee og Kim Il-sung for at Korea skulle bli gjennomforent under deres politiske system. Gjennom både 1949 og tidlig 1950 var det militære sammenstøt langs 38. breddegrad. Josef Stalin var imidlertid tilbakeholden
med å gi nordkoreanerne støtte for en militær aksjon mot sør. Men i hele perioden ble de militære styrkene bygget opp, og styrker med koreanere som hadde utført tjeneste i det kinesiske folkets frigjøringshær. Utover våren 1950 var det store politiske massemønstringer og politisk relaterte demonstrasjoner i sør, hvilket ble slått ned av Syngman Rhees politistyrker. Myndighetenes utstrakte maktbruk som svar på urolighetene indikerte at politisk overtakelse i sør via infiltrasjon og agitasjon ville være en vanskelig oppgave. Kombinert med at de militære styrkene i sør ble stadig sterkere, gjorde dette at Kim Il-sung mente at de ikke kunne vente lenger med en militær aksjon sørover. Stalin godkjente dette til slutt og lova materiell støtte. 25.6.1950 gikk nordkoreanske styrker over den 38. breddegrad og inn i Sør-Korea, støtta av et intenst bombardement. 135.000 soldater, støtta av til sammen 242 stridsvogner, hvorav 150 sovjetiske T-34 og 180 fly, avanserte de hurtig mot en langt svakere motstander på rundt 98.000 soldater med dårligere utstyr, hvor de manglet blant annet stridsvogner, angrepsfly og panservernvåpen. Det var heller ingen utenlandske soldater stasjonert i landet da angrepet kom. Allerede om ettermiddagen 28. juni var den sørkoreanske hovedstaden Seoul inntatt. Kamphandlingene skapte umiddelbart en stor flyktningestrøm, men mange av flyktningene ble drept av kamphandlingene. Flertallet i FNs sikkerhetsråd, med Sovjetunionens representant fraværende, vedtok allerede samme dag som invasjonen fant sted, en henstilling til regjeringen i Pyongyang om å trekke sine tropper tilbake. Dette skjedde ikke, og samme dag gikk USA til aksjon for å støtte Sør-Korea. De sørkoreanske styrkene ble presset ned til den sørøstlige kystbyen Busan. Der ble FN-styrkene forsterket, og et motangrep ble igangsatt med en ilandsetting av marinestyrker ved Incheon utenfor Seoul. Her kutta de allerede sterkt belasta nordkoreanske forsyningslinjene og tvang dem til en rask retrett. Da FN-styrkene, ledet av den amerikanske generalen Douglas MacArthur, kryssa den 38. breddegrad, ble det advart mot å rykke for langt inn mot den kinesiske grensa, både fordi herre ville kunne provosere fram kinesisk militært engasjement, og vinteren i herre fjellstrøkene kunne by på tøffe forhold. MacArthur avviste fullstendig muligheten for kinesisk militær innblanding, og selv etter trefninger med kinesiske tropper ble FN-styrkenes meldinger om herre avvist av hovedkvarteret for FN-styrkene, plassert i Japan. I november 1950 dukket de første kinesiske troppene opp i felten, og Kinas engasjement økte betydelig etter hvert. Vinteren satt inn for fullt, og de amerikanske styrkene i dette området var ikke utstyrt for å møte slik ekstrem kulde som de har vært utsatt for. Mange frøs i hjel, og kineserne feide over de forkomne amerikanske styrkene. En storstilt og vellykket evakuering fra de mest utsatte områdene ble gjennomført, og reddet FN-styrkene fra et totalt nederlag i nord. De kinesiske tapene var samtidig helt enorme. Etter at en del arkiver har blitt tilgjengelig i Folkerepublikken Kina, kan det påvises at dette i stor grad skyldes Mao Zedongs detaljstyring fra Beijing. For han var politiske og diplomatiske påhenger av førsterangs interesse, og store tap var ikke noe vesentlig problem for han. Den kinesiske overkommandant general Peng Dehuai mente at en langsommere framrykking, som ikke tynna ut styrkene ved fronten, og ikke forlenga forsyningslinjene så raskt, ville ha ført til man nådde sine mål, om enn senere. Men i dragkampene mellom han og Mao kom han som regel til kort.
Kildene viser også at det oppsto friksjon mellom Mao og Stalin, ettersom sovjeterne utstyrte og trente folkets frigjøringshærs flystyrker. Måten krigen ble ført på, gjorde flystyrkene mindre effektive enn de kunne ha vært. De hadde sin fulle hyre med å patruljere over Jalu-elva, og hadde for lang vei frem til fronten til å gi virkningsfull kampstøtte til de kinesiske bakkestyrkene. MacArthur ville stoppe den kinesiske fremrykkinga ved bruk av atomvåpen. Men president Harry S. Truman ga ikke tillatelse til dette. MacArthur gikk da ut med en sterk kritikk mot presidenten, og ble deretter avsatt som øverstkommanderende. Frontlinja flytta seg både sørover og nordover, men sommeren 1951 stabiliserte FN-styrkene sine stillinger noe nord for den opprinnelige grensa. Områder i øst ble tilføyd Sør-Korea, som samtidig mista kontrollen over en kyststripe i vest. Våpenhvileforhandlingene pågikk i 2 år. Først i den gamle koreanske hovedstaden Kaesong, som nå ligger i det sørlige Nord-Korea. Det store problemet under forhandlingene var spørsmålet om hjemsendelse av krigsfangene, da en rekke kinesere og nordkoreanere nektet å reise tilbake. Noe som var uakseptabelt for de kinesiske og nordkoreanske myndighetene. I den endelige våpenhvileavtalen ble det satt opp en nøytral kommisjon for å håndtere dette spørsmålet. 29.11.1952 reiste den nyvalgte amerikanske presidenten Dwight D. Eisenhower til Korea for å se hva som måtte til for å få avsluttet krigen. Etter at FN hadde akseptert Indias forslag til våpenhvile, ble en avtale inngått 27.07.1953, med en delelinje omtrent rundt den 38. breddegrad. Og da avtalen ble akseptert av alle parter, ble det opprettet en demilitarisert sone, som siden har gjort de bevoktet av deltakerne i krigen. Etter at våpenhvilen ble inngått, ble Operasjon Glory iverksatt i perioden juli til november 1954, for at partene skulle få utvekslet sine døde. Levningene etter 4167 amerikanske soldater ble utvekslet mot 13528 døde kinesere og nordkoreanere. I tillegg ble 546 sivile som var døde etter fengsling, overlevert. Etter Operasjon Glory ble 416 ikke-identifiserte soldater fra Koreakrigen gravlagt på Hawaii. De amerikanske myndighetene opplyste at av 1394 navn som ble overlevert fra motparten, var 858 riktige. Fra 1447 kister med levninger viste rettsmedisinske undersøkelser at herrene stammet fra 4219 individer. Av herrene ble 2944 identifisert som amerikanere, og alle bortsett fra 416 personer ble identifisert ved navn. I perioden mellom 1996 og 2006 har de nordkoreanske myndighetene oppdaget 220 levninger på den koreansk-kinesiske grensa. Tallene for hvor mange som har omkommet under Koreakrigen varierer fra 2 til over 3 millioner. De fleste kildene mener tallet ligger rundt 2,5 millioner. Vel 800 000 soldater døde som følge av krigen. Kina ca. 170 000. Nord-Korea ca. 350 000. Sør-Korea ca. 220 000. FN-styrkene ca. 55 000. Mens over 1,5 million koreanske sivile var drept. Nord-Korea mellom 700 000 og 1 million. Og Sør-Korea ca. 550 000. Over 7 millioner koreanere lever med kjent eller ukjent familie på den andre siden av grensa. De fleste har ikke hatt kontakt siden våpenhvilen startet. Norge deltok fra 1951 med et mobilt militærsykehus, Nordmarsj, som en del av FN-styrken. Norge bidro også med penger til de allierte, og etablerte sammen med Danmark og Sverige sykehuset National Medical Center.